Kom igjen nå, kom igjen nå. Ja, vi tok igjen. En T. Og så kommer det en T. Altså, folk oppsøker jo bare meg. Så står den der også. Overalt, ass. Ok, så det er ett spill som har tatt hele YouTube-Norge med storm, så er det nemlig Fortnite. Og det er et fantastisk spill. Det er på en måte en liten remake av PlayerUnknown's Battlegrounds. Dette er også Early Access. Jeg har spilt ut. Jeg har testet det ut. Det virker dritkult. Og vi skal ta og teste ut i dag. Så hvis du er gira på mer, så husk å legge en tommel opp. Ta og la meg få vite i kommentarfeltet. Og du er gira på å se mer. Og husk å følge meg på Snapchat og Instagram. Og så til bare å hoppe rett inn i matchen. Alright, så vi er inn i partybussen her. Nå er vi inn i russebussen som heter da Battle Bus 2018, right? Ok, det er å hoppe ut rett ned her nå, så skal vi se noen her. Altså, jeg er ikke så utrolig godt kjemme oppe, sånn jeg har nesten ikke spillet her så veldig mye eller annet. Men jeg kan litt sånne små ting. Jeg vet at det her heter da Loot Lake, eller et eller annet sånn. Så vi skal i alle fall ta og hoppe inn i en av byggene her. Nå skal vi ta og se om vi finner noe good stuff. Eller kanskje vi skal ta det huset ut på det øyet der. For jeg vet det er samme til å gå folk her, så her da. Her er 2, 3, ok. Ja. Og her er det en del folk, ok. Da, folkens, da bare backer vi ut. Vi går til det her i stedet for. Ok, se her da, her. Se der på toppen da, sånn der. Såker det? Det så i alle fall jeg. Spring nå, kom igjen nå. Spring. Vi skal inn og ta og kappe det huset her med en eneste gang. Nydelig, tactical submachine gun. Herlig ammunisjon. Åh, deilig. Kan jeg nå spinne til en etasje, og her finner Astro Rifle. Åh, det er så nydelig. Hæ? Jeg elsker det. Så for dere som ikke har hørt om det spillet her før, så er det veldig, veldig godt at dere har kommet til kanalen min for å da sjekke det ut. Helt chat, det er et superspill, og jeg digger det på mange mulige måter. Akkurat nå så har jeg ødelegget bygningen her, fordi at jeg skal ha materialene som er i huset her nå, for da kan jeg ta og bygge meg nice og kule ting. Sånn, tar den her, så må jeg huske å ta frem blå pikkene, for da går det litt fortere. Nydelig, og så skal vi inn i garasjen, for her er det, jackpot! Her finner vi selvfølgelig den deligheten her da. Nydelig. Ok, men la oss komme litt inn i combatten da, altså jeg så det var en luring som dro her. Han fant garantert ikke noe våpen, det var derfor han ikke gikk etter meg. Se her, her har vi fine, vet du. Bam. Kom igjen da! Der, vet du, nydelig. Eliminated, Pussy 05. Kjempebra. Da tok vi den ut også. Det er jo nydelig. Haha, våpenet her er jo leken, vet du. Han her hadde mye good shit, da. Han hadde veldig mye fett, da. Bandasje, metall, ammo. Der, nydelig. Burst med leka av granat, kan jeg ta med. Stein, tactical, den har jeg. Acid rifle, submachine gun har jeg også. Ok. Nydelig. Det er kult. Han hadde masse good. Det er et veldig, veldig stor og åpent område. Veldig mange lurer sikkert på hvorfor jeg tok med, og hvorfor jeg har samlet inn masse wood og metall og steiner og sånn. Men da skal jeg gi deg litt tips. Ta og se nederst til høyre hjørne på skjermen. Ta og så gjør det, så finner dere kanskje ut. For der ser dere noen artige ting, ikke sant? Der ser dere noen kule ting. Her, shell potion. Nydelig, da får du til skjold på også. Dette er både som en tactical vest, bare til en potion. Og så eter jeg en vest, det er bare en potion. Her da, nydelig. Assault rifle, kjempebra. Som gir oss skjold da, med andre ord. Så om tilbake med dette her, hva skal jeg liksom gjøre med det, og hvorfor samler jeg inn wood akkurat nå? Ja, hva gjør du med det, Fredrik? Jo, det skal jeg lære deg. Trykk på Q her, F1, F3. Får du forskjellige ting her nå, kan du bygge selvfølgelig. Og da kan du selvfølgelig bygge ditt eget hus, du kan bygge veien opp hit hvis du ønsker det. Det er det, det var det jeg skal ta og gjøre nå. Sånn. Der, nydelig. Og så kommer vi på toppen. Enkelt og greit. Det er veldig mye oppmerksomhet da, som blir gitt når du gjør sånn her. Du tiltrekker deg veldig mye oppmerksomhet av å gjøre det her liksom. Shit, kikker jeg da. Jeg er jo helt kommet ført jo.
Kjører man nå, eller? Hæ, noe som skjer med nå? Nei, det vet jeg ikke, for nå er jeg kammelført i busken. Og så bare... My name is Bond. James Bond. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Skjer vi nå? Der har vi en, der har vi en. Åh, oh, shit, ass. Ah, vi tok hjem en granat! Vi tok hjem en granat! Jeg var så 100 000 millioner sikker på om du dør. Åh! Oh! Hvorfor kommer du der? Hvorfor kommer du der? Er du morsom eller kødde med trynet mitt? Og så sa han ingen! Ok, men da har jeg bestemt meg for at nå skal jeg virkelig klare det. Nå skal jeg komme meg skikkelig langt. Og nå skal jeg gjøre liksom alt for å klare å komme meg til i alle fall en liten finaleplass. Eller topp 10, i det minste. Vi skal prøve, eller jeg skal prøve mitt beste. Så vi går tilbake til Dusty Depot. Det har blitt faktisk min favorittplass, det å dra det nå. Jeg skjønner ikke hvorfor det har blitt det, men det har i hvert fall blitt min favorittplass. Altså, det er greit med ammunisjon der, det er greit med loot, liksom du får en grei start, sånn at du får shotgun, eller liksom en bruk av våpen, sånn at du kan drepe andre. Ok? Så starter på taket her nå, om det er smart, om det er lurt, det er jeg litt usikker på, men her finner vi bare ammunisjon, greit, det er viktig å ha det også, ikke sant? Ødelegger bare taket her nå. Kom igjen da, der er han nydelig, så hopper vi rett ned og får en assault rifle. Åh, hva var han her? Hva var du? Hva var du liksom? Vent da, jeg må bare se på den her, jeg må bare se på den her. Du er legendary. Du er legendary. Samtidig så fikk vi også en jackpot, nydelig. Åh, slurp potion. Deilig. Der ja, kjempebra. Han har ikke en sjans da, men heller. Altså, dere merker at jeg fokuserer, ass. Dere merker det, liksom. Herlig, for også en bra pistol også. Tactical Shotgun er ikke så veldig gira på, fordi at jeg liker den her bedre, for den gjør så mye mer skade. Ok, men vi fikk jo en utrolig bra start på matchen her, da. Fikk liksom legendary våpen og hele pakka der. For første gang jeg får en legendary også, så det er veldig, veldig kult. Hva er forskjellet? Det er jeg litt usikker på, men jeg klarer bare liksom på det gjett meg fram til at forskjellen, da, det er at... Det at våpenet er liksom mye bedre. Altså du har forskjellig grad på dem. Liksom det normale, der har du liksom en vanlig våpen. Men legendary, da er liksom, da er det toppen. Da er det beste våpen du kan få på spillet. Så jeg liksom, jeg har fått OP-våpenet, folkens. Jeg har fått det. Og hva er egentlig ISO? Lys, ok. Ja, drit nå der. Det er... Jeg filmer også med studielys og dagslys. Ok, så vi den. Ah, det er nydelig. Det er bra. Fy flate. Hvor langt jeg klarer å komme? Og hvor bra jeg gjør det også, hæ? Ah! Kom igjen da, kom igjen da. Ja, vi tok igjen. Åh! Oh! Yes! Åh, jeg bare så døden i hjemmen der. Jeg bare så døden min. Jeg bare så han. Jeg bare... Fredrik, du er død nå. En T! Og så kommer det en T! Altså, folk oppsøker jo bare meg, jo! Ok. Nå vil jeg bli dritlig av å fighte uten masse liv. Så nå må jeg virkelig få tak med deg liv, altså. Nå må jeg bare, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre heller. Regenerate deg liv, eller hva er det egentlig jeg gjør? Men det våpenet her, det her legendary våpenet her, er så jævlig bra! Det er så nydelig! Om det liksom det våpenet som er bra, eller de andre som er dritdårlig, det er jo selvfølgelig et veldig godt spørsmål, da. Men, altså, jeg tar det i betraktning av det våpenet her er oppe, som bare rakkeren.
Altså, vi går jo i en plass her hvor det er daler. Det er store bygninger her. Ammunisjon. Jeg er veldig, veldig glad for ammunisjon, men bandasje. Vær så still. Med så lite liv som jeg har igjen, så ønsker jeg egentlig ikke å begi meg ut på å dra i en by. Ah, kjempebra. Kan du ha bandasje eller to, eller? Det har du. Nydelig. De kommer jo overalt. Ok, inn der. Vi må inn hit. Vi må bandasje. Fy flate, det er sjukt, ass. Det er sjukt, ass. Dette er sjukt. Jeg vet ikke, skikkelig, sånn skikkelig følelse. Det er sånn bra følelse her også. Ok, nå er jeg lei av de surprise attacksene der. Nå er jeg dritlei av dem. De kommer hele tiden. Hele tiden, altså. Kan ikke dra en eneste plass siden de kommer her. Hvor nærme er døden? Ja, det er ikke bra å si, ass. Det er overhovedet ikke bra å si. Åh. Ok, så planen min nå, det er at jeg skal ta og campe i det huset her. Ikke fordi at jeg... Se her, ja. Kommer det folk hele tiden? Det er ikke måte på det. Jeg får ikke gjort en dritt der, for folk kommer uansett liksom hva hus. Så kommer de. Det er så sykt. Det er så sykt, ass. Det er så sykt. Ok, men planen min var liksom å campe i huset her, og vente til liksom den stormen, at den bare... Redusere seg til det området som jeg ønsker. Eller da blir det mindre til dette området. Ok, jeg må ha fått mer liv. Oi, det er ikke bra. Oi, vi skal faktisk over her, ja. Ok, ja, men det går fint. Da vet jeg at vi skal over her, for jeg tror vi skal andre veien, da. Ok, men den er grei. Da kommer vi oss over til midten, eller sammen med oss inn i sirkelen i alle fall. Det er 14 spillere igjen. Jeg har fått 8 kills, jeg har hatt 8 stykker av dem. 8 av 100. Jeg føler jeg har gjort det veldig, veldig godt. Eller veldig, veldig bra. Så det jeg ønsker nå, det er egentlig en plass hvor jeg kan ta og være. Hvis jeg skal ta og bygge meg trapper nå, så ønsker jeg da bygge meg av... Det er ikke så bra å bygge her, så. En ting jeg ikke skal gjøre, er å gå dit. Det skal jeg ikke gjøre i det hele tatt. For det er jo superrisky. Å gjøre ikke i et åpent felt. Når det er 10 spillere igjen, og når sirkelen er... Greit, liten. Så står den der også. Overalt, ass. Så skjer... Ok, jeg har ikke ord. Da fikk vi tak i sniperen også. Kjempebra. Planen min nå var jo egentlig bare å stikke av. Bare dra vekk. Men så jævlig bra at jeg ikke gjorde det. For nå kom det jo en person med en eneste gang. Men jeg er så jævlig redd for at det er en person oppi her. For alt jeg vet så gjemmer det seg en person der, ikke sant? Det kan godt være. For alt jeg vet så kan det være en person som gjemmer seg oppi toppen her nå. Oppi toppen her. Altså, jeg har ingen anelse. Jeg har så litt oversikt. Og jeg er så dårlig plassert. Er det spillere nede der? Er det spillere her? Jeg aner ikke. Oi, her er noen i hvert fall. Her oppe er noen i hvert fall. Prøver å bruke granatene litt, ja. Så ser det som gikk langt over på der den egentlig skulle. Åh! Rett ned der. You're in the zone. Jeg merket deg. Du kan ikke stå der! Du kan ikke stå der! En så jævlig ufortjent fjerdeplass med at jeg ble støkka i steden. Jeg har klart å komme meg inn i zonen hvis jeg ikke har blitt støkka, men jeg hadde ingen sjanse. Jeg hoppet, jeg sprang, jeg gjorde absolutt.
absolutt alt. Men jeg klarte det. Ok, men da er kameraet mitt tom for strøm. Og jeg vil si tusen hjertelig takk for at du så på videoen her av Fortnite. Hvis du likte den, så gjerne legge en tommel opp, gjerne legge en kommentar, gjerne abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det fra før av. Ta også husk å følge med på Snapchat, Instagram og like Facebook sammen med. Du finner selvfølgelig link i beskrivelsen, som sagt for en time siden når jeg begynte å filme videoen her. Så ta gjerne også gjør det, så får du ha en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi i morgen, eller i overmorgen, med en ny video. Ok? Ha det bra!